Panelet presenteres av Morus Superships, elektrokjeden Power og Akademiet. Jeg er veldig stolt nå, fordi bak dette plexiglasset, som jeg håper fortynner snart, sitter da stjerna som skal lede VG-lista sammen med ingen ringere enn Kristine Danke. Og dere to tok jo turen til Gudbrandsdalen for å arrangere konsert med noe av det beste Norge har av artister, nemlig Ruben. Og snart man hilser med folk i Ringebu. Hør du uten tuten du, gjør du uten? Vi har tatt med oss Ruben til Gudbrandsdalen. Det eneste vi mangler er publikum. Mm. Her er det ikke et menneske. Ok, greit, vi går nedover her og prøver. Kom igjen. Først og fremst, her er det stengt. Hårstugge. Og det er sånn telefonkjøst. Vi har litt sånne gøye ting her. Du, kroa var åpen der nede. Jeg kan ikke komme sånn her gående inn på kroa. Jeg ser ut som han som kommer og sier sånn, hei, vi skal rive hele Ringebø, for vi skal bygge et nytt kjøpesenter her. Så alle må bare move the fuck out. Ja, men hva gjør folk da? Hjemme er sikkert fyllsjuke. Ja, den backer jeg 100%. Men vi må bare huske å si for at det er Ruben til folk, for husk hvem vi snakker til, for de kommer sikkert til å være sånn her, jeg gulig mettet, hører du tett med det, stess med en helt vei opp hit. Og så er vi sånn, nei, det er Ruben, og da blir de sånn, Ruben? Skjønner du? Nei, vi stinker på kebaben, det er der det skjer. Hvis alle er fyllsjuke, så er alle på kebaben. Er det litt sånn dagen her på, eller? Ja, ja. Det er veldig. Herregud. Nei, kors og kors. Sveis jeg aldri har sett. Det er helt nydelig. Det kan hende at det blir nytt på en måte. Tenk, gå ned på hårstugge, så kommer de til å ta bilder av deg og tenke sånn, her er nytt. Tingen er at vi har tatt med oss en artist som heter Ruben. Ja, men si lo hos. Dere kommer etterpå, dere kan ikke ta med dere noe kvinnfolk da. Ja, bra. Vi skal prøve bilen. Fy faen, for en episk sveis. But don't stop running. You're gonna feel the fire underneath your feet. But don't stop running. You can take the fight, you can take the heat. Her var det mange gode ting, altså oh, ja. Det var du som var nydelig, Danke. Det var det sykeste sveisen jeg noen gang har sett i hele mitt liv, som plutselig viste seg under deg. En dialekt som hørtes ut som dansk, blandet med tjekkoslovakisk. Og så var det da Ruben, så dette her likte jeg veldig godt. Se på det, VG-lista på VG på lørdag.